Hei. Prøv igjen, nei. For nå er jeg litt i sige. Sorry for at jeg ikke holder telefonen i ro, jeg skulle bare finne noe. Men, jeg har jo noen sånne prøvepakker her. Sånn at dere ser i hvert fall hvordan det ser ut. Jeg har ikke alle produktene inne, det har jeg ikke. Men vi har noe som heter keto-kaffe. Den ser sånn ut. Den inneholder MCT-olje og kollagen, blant annet. MCT-olje er jo naturlig olje, som hjelper å holde deg mett. Den gir deg også energi. Alt i disse her produktene er naturlige, og det er ikke testet på dyr, som sagt. Keto-kaffen er en slankekaffe. Det liker de å si i Amerika. Vi liker å kalle det for en fettforbrennende kaffe. Men en kan også gå opp i vekt med denne her. Så lenge en spiser karbohydrater i tillegg. Jeg er ikke inne på ernæring i det hele tatt. Men jeg lærer utrolig mye av denne jobben her. Du kan drikke den varm, og du kan drikke den kald. Du kan drikke den med isbiter, du kan drikke den med kanel. Altså, du kan drikke den her med så utrolig mye. Ja. Det er så, altså jeg har veldig masse, sorry, jeg må bare snu den persingen. Jeg har veldig masse oppskrifter på keto-kaffe, altså forskjellige varianter av keto-kaffe. Og folk skryter ekstremt over den. I en pakke får du 15 sånne hvis du kjøper den minste pakken. Og så kan du bytte ut frokosten med en sånn, da er du mett i 3-4 timer etterpå. Jeg drikker ikke kaffe, men jeg tenkte for synskyld, eller et eller annet sånt, så skal jeg prøve. Og han smakte faktisk godt. Når jeg sier at noe er godt, da er det faktisk veldig godt, ifølge andre. Jeg synes denne var god. Jeg liker ikke varm drikker, men denne var grei som varm. Altså, som sagt, jeg er kresen. Og jeg drikker ikke kaffe, jeg drikker ikke te, jeg drikker ingenting varmt. Men denne var god på smak, og du kjente at den mettet, du fikk mer konsentrasjon, ble mer, hva heter det, våken, ja, av den. Så har vi greens, greens on the go, greens, jeg kan jo ikke uttale ting, vet du. Den smaker bær, den inneholder en alge som heter spirulina, og den algen er, hva var det den gjorde da? Nå får jeg jernteppe. Den hjelper i hvert fall med forbrenning, mener jeg. Men det er også masse sånn, altså her er det jo 50 forskjellige frukter og bær og urter som gjør godt for kroppen din. Drikken er mørkegrønn, den ser ikke så veldig smakfull ut, men den er god. Den er knallgod faktisk. Du får mer energi av den, og du, ja, den hjelper å redusere litt stress. Du går ned i vekt hvis du går på den fast. Altså, det er jo en sunn ting dette, så den hjelper jo kroppen på mange områder. Kollagen. Så sånn ut. Ja, disse her to blander du forresten i vatten, sant? Det er jo veldig enkelt og greit. Kollagen. Tropical Crush. Den inneholder kollagen. Og jeg holdt på å dø når jeg så at det sto contains fish and egg. Da trodde jeg at jeg skulle, altså da fikk jeg angst. Nesten i hvert fall. Og, for jeg liker ikke fisk. Men kollagenen smaker himmelsk. Om jeg kunne ha drukket den hele dagen, så hadde jeg gjort det. Den hjelper på hud, hår og negler. Og oss som bikker 30, vi slutter, eller kollagen nivået vårt altså reduseres da. Vi produserer jo alltid kollagen i kroppen, men for oss som bikker 30, så reduseres det den produksjonen, hva det skulle si. Ja. De sier at det er ungdommens kilde, eller våres ungdomskilde, eller et eller annet sånt. Og så får du en forelsket glød av å drikke den. Han er oransje, og han smaker tropisk. Egentlig veldig god. Og så er det jo den populære body wrapen.
Det er en 54 cm lang fiberklut, så du legger på ditt problemområde, ønskeområde. Du kan wrappe herifra og ned til beina. Men happy, nei. Nei, legg deg. Ned. Beklager. Men ett område om gangen. For da funker den best. Dette, den inneholder veldig mye forskjellige urter og sånne ting. Inkludert en, hva heter det? Ikke MCT-olje. Grønn te. Og han renser fra utsiden inn. Han starter tre forskjellige prosesser. Den ene er lipolyse. Det er den største prosessen. Så husker jeg ikke navnet på de to andre, men jeg kan gå mer inn på det senere. Jeg tenkte bare jeg skulle vise litt produkter nå, så fortelle litt om de. Hvis du rapper deg, sånn som jeg gjorde, jeg rappet, så røk jeg vatten. Jeg spiste også sjokolade, jeg ga faen, for jeg tenkte at hvis dette skal virke, så skal det også virke med min livsstil. Jeg er lat. Ekstremt lat. Og jeg hater vatten. Jeg drikker kun cola. Men med denne, når jeg tok på den, så tenkte jeg, ok, jeg skal ikke bytte ut sjokoladen, men cola, det er greit. Fordi at når du renser kroppen, så skal du ha vatten å rense det ut med. Og det gjorde jeg. Drakk vatten, og jeg har aldri tisset så mye hele min levetid. Den her kan ha på minst 45 minutter, og maks 8 timer. Etterpå så skal ikke en dusje på 6 timer, og sånne ting. Fordi at kremen skal virke. Du kjenner at den virker lenge etterpå. Den jobber da i kroppen i 72 timer etterpå. Og så kan du ta bilder og sånn igjen, og måle deg og sånne ting. På første rappen min så mistet jeg 6 cm. Og jeg holdt på å få sjokk. Jeg stod og tenkte, nei, jeg må nå stramme dette målbåndet. Det må nå være feil. Jeg hadde tatt bilder av målbåndet sånn at han sto på 101 cm. For ja, jeg var 101 cm rundt magen. Når jeg var ferdig, så var jeg nede i 92. Så det er at det er 4 wrapper i en pakke. Veldig, veldig, veldig bra produkt. Og den kan også hjelpe til å redusere synligheten på strekkmerker. For mine er nesten vekke faktisk, og jeg har kun brukt den. Og litt defining gelé. Det hadde jeg ikke oppi der, nei. Det er de produktene jeg har på bord, holdt jeg på å si. Og altså, jeg kan ikke si annet enn gjør det. Fordi at dette her er virkelig livsendringsprodukter, og jeg vet alle sier det. Åh, dette virker. Men hvorfor skulle det hete It Works hvis det ikke virker? Jeg synes det er ganske fengende navnet, fordi at jeg kan sitte her og si det funker på meg. Hvis dere blir med i gruppen min, så ser dere også masse før- og etterbilder av både meg og andre. For eksempel, jeg hadde på meg ansiktsmasker. Det er våres wrap til ansiktet. Da forsvant det jeg hadde av dobbelthaka. Den er vekk. Altså, når jeg gjør sånn, så kommer jo dobbelthaka frem. Men jeg hadde virkelig tydelig dobbelthaka. Og den tok jeg av på en direkte sending jeg sendte i gruppen min. Og jeg ble bare sittende og altså, jeg fikk helt sjokk for haken min var vekke. Så det at jeg har dokumentert en del for at folk skal få se det de også, og se at jeg kan ikke lyge, jeg vil ikke lyge, fordi at hvis jeg måtte ha solgt dette her basert på en løgn, så ser jeg ikke vits om å gjøre det. Jeg har jobb også, ikke sånn utenom. Dette her er hobby, og det er for å kunne hjelpe andre med de målene de har satt seg, eller eventuelt har lyst til å sette seg. Så her er det bare å hive seg i det. Bli med i gruppen min. Shape it up. Define your body med Marianne på Facebook. Veldig. Legg ut informasjon. Legg ut tull og tøys, vitser. Send live. Ja, altså you name it. Det er det meste. Og nå gjør jeg alt jeg kan for å komme ut av alle komfortzonene som eksisterer blant meg. Eller hos meg, men ikke blant meg. Og
jeg tror det lengste eller det verste jeg kunne gjort nå per dags dato er å sende live på YouTube, fordi at du vet ikke hvem som ser, og du vet ikke hvor mange det blir i løpet av veldig, veldig kort tid. Kanskje det bare er to, kanskje det er 70, sånn at, altså, du vet liksom ikke. Så for meg er dette her egentlig dritskummelt, men samtidig så synes jeg det er kanongøy å gjøre det. Og ja, altså, skal jeg lære mer om produktene, så må jeg snakke mer om dem, og jeg trenger et større publikum i tillegg. Jeg trenger nye, fordi at de får jo høre om produktene støtt. Så her er det bare å hive seg i det. Jeg har ikke noe annet forslag å komme med egentlig enn bare join oss. Dere vil ikke angre. Det er ingen kjøpeplikt. Det er ingen forventninger. Om en stiller som produktmodell, så vil det ikke si at jeg skal ha noen bilder av noen. Bilder tar dere på eget initiativ, men vi ber alle ta bilder, fordi at en ser ikke alltid resultatene sine selv. Inkludert meg. Jeg tenker, jeg kikker på magen min og sier, ha, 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 du er morsom. Jeg var dritirritert når jeg rappet, men jeg var jo spent. Kjempespent. Og når jeg da så på bildene og plasserte de ved siden av hverandre, så var det, oi shit. Ok da. Greit. Så derfor tar vi før og etter bilder, ikke for å henge noen ut, med mindre de har lyst å legge ut bildet selv. Da setter vi veldig stor pris på det, og det er kjempekjekt for gruppen å se at flere og flere sender inn bildene. Så det var det. Jeg synes det er veldig forstyrrende å sende, og så lage en film, og jeg får ikke spørsmål underveis på hva jeg skal si. Normalt sett så vil jeg kanskje lese litt i den permen min, men jeg har hørt at vi ikke skal se så mye ned, og jeg sitter veldig og kikker på dobbelthaken min og det som stikker frem her. Så da ser jeg allikevel ned, så jeg tenker at jeg prøver å fokusere opp i stedet for, så får jeg heller pugga litt. Men er det noen spørsmål, så kom inn på gruppen min, kontakt meg på Messenger, whatever, altså jeg er på Facebook. Ja. Er det noen lurer på, så er det ingen skam å spørre, og det har kommet masse rare spørsmål til meg. Jeg har taushetsplikt. Jeg har ikke signert noen taushetsplikt, fordi at dette er en nettbasert tjeneste. Men for min egen del så går ikke jeg og sier at, vet du hva, eller? For jeg tror ikke andre hadde likt det. Med mindre jeg sa det. Altså, jeg hadde ikke likt det. Med mindre jeg sa at, vet du hva, du kan bare bruke meg som eksempel. Det går helt fint. Det er bare kult. For sånn er jeg, men det er jo ikke alle som er sånn. Så hvis noen sier at jeg vil ikke at dette skal komme ut, at jeg har brukt produktene, eller at jeg har gått ned 15 kilo i vekt, eller at jeg har gått opp 15 kilo, det vil jeg liksom ikke helt skal ut på denne gruppen. Helt greit. Det er mellom meg og deg. Så da har jeg prøvd å oppdatere litt i hvert fall, og jeg vet at jeg prater noe jævlig. Sorry. Det er bare sånn jeg er. Så håper jeg at det går på frem etter hvert, og at folk blir veldig nysgjerrige i produktene mine, for det fortjener de produktene her faktisk. De fortjener å bli skrøt opp i skyene, og de fortjener den æren alle vi distributører gir til de produktene. Eller til de som lager de for den saks skyld, men jeg velger å gi det til produktene, for det er de jeg har her. Så, men for all del. Jeg har en hund som ommøblerer badet mitt. Men for all del, ta kontakt hvis det er noe dere lurer på. Søk opp gruppen meg og bli med der. Da ligger det info. Jeg sender direkte. Jeg legger ut alt fra info om innholdet i produktene. Som for eksempel, hva er metabolisme? Hva er MCT-olja? Sånne ting, sånn at folk faktisk ser at åja! Jeg hadde uspeiling. Jeg leste om metabolisme hele tiden, altså. Det blir for dumt, tenkte jeg. Jeg har ikke snøring på hva jeg snakker om. Så bli med. Det er bare gøy. Og det er ingen forventninger til noen. Jeg bare trenger å fortelle om disse produktene. Og kanskje noen trenger å høre om de også. Ok. Hei så lenge.